Har du noen gang kjent at blodsukkeret dikterer dagen din, og at du etter fylte 50 føler at mulighetene dine begrenses av denne kroniske tilstanden? Kanskje du står der, med en diagnose som føles som en uoverstigelig barriere, og lurer på om det virkelig finnes en vei fremover som ikke bare handler om streng medisinering og begrensninger, men om en genuin frigjøring og gjenvinning av livsgnisten? Velkommen, kjære seere, til et hjørne av internett hvor vi tør å stille spørsmål ved det etablerte og søker etter svar i naturens egen visdom. Dette er ikke en generell diskusjon om diabetes. Dette er en dypt personlig og transformativ reise for deg, som kanskje føler deg litt glemt i den travle hverdagen, deg som har levd lenge nok til å vite at kroppen din har sine egne fortellinger, og deg som etter fylte 50 leter etter mer enn bare kontroll, du leter etter velvære, vitalitet, og ja, til og med en dypere følelse av velstand. Vi skal utforske en nyansert tilnærming til diabetes, en som vektlegger kroppens egne, fantastiske reparasjonsevner og den utrolige kraften som ligger latent i naturlige strategier. Tenk deg et liv der du ikke lenger føler deg bundet av tallene på et måleapparat, men hvor du aktivt former din egen helse og dermed ditt eget skjebne. Tenk deg den energien du vil frigjøre, den mentale klarheten du vil oppnå, og hvordan dette kan åpne dører til nye opplevelser, nye muligheter, og kanskje til og med en uventet blomstring av din egen personlige og økonomiske frihet. Er du klar til å oppdage hvordan 3 tilsynelatende uskyldige matvarer, som mange av oss uvitende inntar daglig, kan være de skjulte hindringene på veien til et stabilt blodsukker og et rikere liv? Dette er et løfte om håp, om praktiske verktøy og om en ny forståelse av hva det vil si å leve fullt ut, selv med diabetes som en del av livets landskap. Vi dykker dypt inn i det som har fungert for utallige andre, og som kan fungere for deg, og vi gjør det med en ærlighet, en empati og en entusiasme som vi håper vil inspirere deg til å ta de første, modige skrittene mot en sunnere, mer energisk og mer velstående fremtid. For sannheten er at din helse ikke bare er et speilbilde av din livskvalitet, den er grunnlaget for all velstand du kan bygge, både i lommeboken og i sjelen. Glem de generiske rådene du har hørt før. Nå skal vi snakke direkte til deg, om dine utfordringer, dine drømmer, om den fantastiske potensialet som venter på å bli utløst. Vi skal se på hvordan enkle, men potente, naturlige grep kan revolusjonere måten du håndterer diabetes på, frigjøre deg fra dens grep, og gi deg energien og klarheten til å virkelig leve til fylte 50, i stedet for bare å eksistere. Dette er din invitasjon til en oppdagelsesferd som kan forandre alt, en reise som starter med bevissthet rundt det du spiser, og som leder til en livsstil som omfavner velvære i sin dypeste, mest helhetlige form. Etter å ha akseptert utfordringen med å navigere diabetes, spesielt etter det 5. tiår av livet, står vi nå overfor en avgjørende fase, og dykker ned i de fundamentale, naturlige strategiene som legger grunnlaget for en stabilisert blodsukkertilstand. Dette handler ikke om drastiske kutt eller uholdbare dietter, men snarere om en klok omkalibrering av dine daglige valg, en tilpasning som harmoniserer med kroppens egne, geniale mekanismer. Vi snakker om en intelligent integrering av spesifikke matvaregrupper som aktivt bidrar til å dempe blodsukkersvingninger, og om en mild, men virkningsfull, tilnærming til fysisk aktivitet. Tenk for eksempel på hvordan du kan transformere frokosten din. I stedet for raske karbohydrater som sender blodsukkeret ditt i været, kan du vurdere en sammensetning av komplekse næringsstoffer. Dette innebærer å prioritere matvarer med lav glykemisk indeks, som grønnsaker, bær og fullkornsprodukter med en lav foredlingsgrad. Disse matvarene frigjør sukkeret sitt langsommere, noe som gir en jevnere energitilførsel og hindrer de brå fallene som kan føre til sug og utmattelse. Ved å bevisst velge disse alternativene, som for eksempel å erstatte hvitt brød med et grovere, surdeigsbasert alternativ, eller å inkorporere en håndfull nøtter og frø i yoghurten din, legger du et solid fundament for dagen din. Denne typen matvarevalg er ikke bare gunstig for blodsukkerkontrollen, men bidrar også til en økt metthetsfølelse, som igjen kan forebygge overspising og dermed støtte vektstyring, en kritisk faktor for mange med diabetes. Hvordan ville det føles å våkne opp med en følelse av vedvarende energi, i stedet for den plutselige energidroppen som ofte preger ettermiddagen? Denne energien er ikke bare en personlig gevinst, den er en ressurs som kan kanaliseres inn i nye prosjekter, som kan gi deg overskudd til å forfølge hobbyer du tidligere ikke hadde tid til, eller til og med til å starte en liten sidevirksomhet. Tenk på mulighetene som åpner seg når din helse fungerer som en plattform for suksess, ikke som en bremsekloss. Den mentale klarheten som følger med stabilisert blodsukker, gjør deg bedre rustet til å ta strategiske beslutninger, enten det gjelder personlige investeringer eller profesjonelle foretak, noe som potensielt kan styrke din økonomiske frihet betydelig. Videre er mild, men jevn, fysisk aktivitet en uunnværlig del av denne naturlige tilnærmingen.
Det handler ikke om å løpe maraton, selv om det for noen kan være et mål, men om å finne bevegelsesformer som gir glede og som kan integreres i hverdagen. En daglig spasertur, hagearbeid, lett svømming eller enkle øvelser hjemme kan ha en dramatisk positiv effekt. Forskning viser at muskelcellene blir mer mottakelige for glukose under og etter trening, noe som betyr at kroppen din blir mer effektiv til å ta opp sukker fra blodet. Dette gir en direkte positiv effekt på blodsukkernivåene. Se for deg at hver aktivitet du gjør, fra å gå til postkassen til å danse til favorittmusikken din, bidrar til en bedre helse. Hvor mye mer produktiv og tilfredsstillende ville livet ditt bli når du vet at du aktivt forbedrer ditt velvære, samtidig som du bygger opp en reserve av energi som kan brukes til å utforske nye inntektskilder eller forbedre eksisterende? Når kroppen din fungerer optimalt, skjerpes også din evne til å oppfatte og gripe økonomiske muligheter. En sunn kropp gir et sunt sinn, et sinn som er mer mottakelig for innovasjon og finansielle fremskritt. Stressreduksjon er en annen hjørnestein i denne strategien, og dens betydning kan ikke overvurderes, spesielt for individer over 50. Kronisk stress frigjør hormoner som kortisol, som kan forstyrre blodsukkerreguleringen og øke insulinresistensen. Derfor er det essensielt å implementere metoder for å håndtere daglig stress. Dette kan inkludere pusteøvelser, meditasjon, yoga, eller rett og slett å sette av tid til aktiviteter som gir deg ro og glede, som å lese en bok, lytte til musikk, eller tilbringe tid i naturen. Ved å prioritere disse praksisene, skaper du et indre klima som er gunstig for helbredelse og balanse. Tenk deg hvor mye mer avslappet og fokusert du vil føle deg når du jevnlig tar deg tid til å puste dypt og slippe spenninger. Denne indre roen er ikke bare en personlig gevinst, den frigjør mental kapasitet som kan brukes til å tenke kreativt, løse problemer mer effektivt, og dermed åpne dører til nye inntektskilder og profesjonell vekst. Når sinnet ditt er fritt fra den konstante påvirkningen av stresshormoner, er det mer mottakelig for nye ideer og strategiske avgjørelser som kan forbedre din økonomiske situasjon. Investeringen i din egen mentale velvære er en direkte investering i din potensielle velstand. Ved å integrere disse tre pilarene, intelligent matvalg, målrettet fysisk aktivitet og effektiv stressmestring, legger du et solid fundament for å ta kontroll over diabetesen din og frigjøre ditt fulle potensial, både helsemessig og økonomisk. Hvilke av disse områdene føler du deg mest klar til å utforske videre i dag for å styrke din vei mot frihet? Del dine tanker nedenfor, for din innsikt kan inspirere andre. Nå, la oss utforske et dykk dypere inn i den fascinerende verden av naturlige kosttilskudd som kan være en uvurderlig alliert for de som navigerer diabetes etter fylte 50. Mens mat og bevegelse utgjør selve fundamentet, kan spesifikke, vitenskapelig støttede botaniske og mineralbaserte tilskudd tilby en målrettet forsterkning av kroppens egne prosesser. Tenk på kanel, for eksempel. Dette aromatiske krydderet, som har prydet kjøkken og medisinske praksiser i årtusener, inneholder aktive forbindelser som har vist seg å etterligne effekten av insulin i visse cellekulturer og forbedre cellenes respons på insulin. Det er ikke en erstatning for medisiner, men en potent synergist. Ved å drysse litt kanel over frokosten din, eller inkorporere det i daglige smoothies, kan du bidra til å dempe de blodsukkerpiker som kan oppstå etter måltider. Forestill deg en verden der du kan nyte en søt dessert uten den påfølgende skyldfølelsen, ved at et enkelt krydder kan bidra til å balansere responsen. Denne typen integrering åpner ikke bare for et mer avslappet forhold til maten, men kan også frigjøre mental energi som tidligere var bundet opp av bekymring for blodsukkerkontroll. Denne frigjorte energien kan transformeres til fokus på nye forretningsideer eller strategiske investeringer, noe som direkte kan bidra til økt økonomisk frihet. Nå, betrakt hvordan dette anvendes når du står overfor en sosial sammenkomst hvor maten ikke er under din fulle kontroll. En liten, forberedt dose av et slikt støttende tilskudd kan gi deg en ekstra trygghet. La oss deretter se på berberin, et bioaktivt stoff utvunnet fra flere planter. Berberin har fått betydelig oppmerksomhet for sin evne til å aktivere et enzym kalt AMPK, ofte referert til som hovedbryteren for cellulær energi. Denne aktiveringen kan forbedre glukoseopptak i cellene og redusere leverens produksjon av glukose, noe som samlet bidrar til lavere blodsukkernivåer. Forskning har vist at berberin kan være like effektivt som visse konvensjonelle diabetesmedisiner når det gjelder å senke fastende blodsukker og HbA1c. Det er et fascinerende eksempel på hvordan naturen tilbyr kraftige, konsentrerte løsninger. Overvei muligheten for at en mer stabil energikurve gjennom dagen, takket være berberin, kan gi deg den utholdenheten som trengs for å fullføre en krevende arbeidsdag,
eller til og med håndtere flere prosjekter samtidig. Denne økte kapasiteten kan utvilsomt oversettes til større inntektspotensial og en sikrere økonomisk fremtid. Hvordan ville det endre ditt syn på dine daglige gjøremål, hvis du visste at kroppen din aktivt jobber for å optimalisere energiforbruket og blodsukkerbalansen med hjelp fra naturens egne molekyler? Videre er bukkehornkløver et utmerket eksempel på en flerfunksjonell plante. Frøene er rike på løselige fibre som kan hemme karbohydratabsorpsjonen og dermed bidra til å moderere blodsukkerstigninger etter måltider. I tillegg tyder nyere forskning på at bukkehornkløver kan forbedre insulinsekresjon og insulinfølsomhet. Dens tradisjonelle bruk, spesielt i indisk mat og medisin, understreker dens lange historie med å støtte metabolsk helse. Tenk deg at du nå har et verktøy som ikke bare hjelper med blodsukkeret, men som også kan bidra til fordøyelseshelsen generelt, en ofte oversett, men kritisk komponent for total velvære. Denne forbedrede fordøyelsen kan føre til bedre næringsopptak, noe som igjen gir mer energi og klarhet til å fokusere på dine kreative eller økonomiske bestrebelser. Hva om de daglige ubehagene du har tolerert, som oppblåsthet eller ujevn mage, kan lindre samtidig som du styrker diabetesbehandlingen din? La oss også nevne alfa-liponsyre, ALA, en potent antioksidant som finnes naturlig i kroppen, men som også kan tas som tilskudd. ALA spiller en rolle i energiproduksjon i cellene og har vist seg å forbedre insulinfølsomheten og redusere oksidativt stress, som er en vanlig komplikasjon ved diabetes. Studier har demonstrert dens potensial til å forbedre nevropati, en vanlig nervebetennelse assosiert med diabetes, noe som indikerer en bredere positiv innvirkning på kroppens funksjoner. Forestill deg lettelsen ved å redusere ubehag og prikking i hender og føtter, og den friheten dette gir deg til å delta i aktiviteter du tidligere unngikk. Denne forbedringen i livskvalitet er uvurderlig og kan frigjøre deg fra begrensninger, slik at du kan ta fatt på nye prosjekter eller investeringer som krever finmotorikk eller utholdenhet. Og selvfølgelig, krom, et essensielt mineral, er kjent for sin rolle i karbohydrat- og fettmetabolismen, og det antas å forsterke virkningen av insulin. Disse eksemplene, kanel, berberin, bukkehornkløver, alfa-liponsyre og krom representerer bare et utvalg av naturens apotek, og de illustrerer hvordan målrettede, naturlige tilskudd kan være en integrert del av en helhetlig strategi for diabetesbehandling etter fylte 50. Hvilket av disse naturlige støttesystemene vekker din nysgjerrighet mest, og hvorfor? Din refleksjon her kan være et springbrett for din egen helserevolusjon. La oss nå fordype oss i en annen vital komponent av et helhetlig velværeprogram for diabetesbehandling etter fylte 50, et område som ofte blir oversett i den hektiske hverdagen, optimal søvnkvalitet, emosjonell robusthet, tarmhelse og verdien av et støttende fellesskap. Disse elementene er ikke bare hyggelig å ha, de er avgjørende bærebjelker som fundamentalt påvirker kroppens evne til å regulere blodsukkeret, håndtere betennelse og opprettholde generelle fysiologiske prosesser. Vurder søvnen. Når vi sover, reparerer kroppen seg selv på et dypt cellulært nivå. For lite eller for dårlig søvn kan forstyrre hormonbalansen, spesielt øke nivåene av kortisol og redusere følsomheten for insulin. En voksen over 50 trenger ofte mellom 7 og 9 timer med uavbrutt, dyp søvn for å fungere optimalt. Tenk på hvordan du kan skape et søvnhygienerituale som omfavner mørke, stillhet og en fast leggetid. Kanskje det innebærer å unngå skjermlys en time før sengetid, eller å nyte en beroligende kopp urtete. Hvordan vil forbedret søvn gi deg den mentale skarpheten som trengs for å forfølge nye forretningsmuligheter eller investeringer som krever skjerpet fokus og strategisk tenkning? Når kroppen din er uthvilt, er sinnet ditt også mer kapabel til å resonere klart, noe som er en uvurderlig ressurs for å bygge personlig og økonomisk velstand. Deretter kommer den emosjonelle resiliensen. Livet til 50 kan bringe med seg sine egne unike utfordringer, fra omsorg for aldrende foreldre til pensjonisttilværelsen, som alle kan bidra til emosjonell belastning. Kronisk negativitet eller ubehandlet angst kan over tid påvirke blodsukkerreguleringen gjennom nevroendokrine veier. Å utvikle teknikker for emosjonell mestring, som mindfulness, takknemlighetsjournalføring eller profesjonell veiledning, er ikke bare en investering i mental helse, men en direkte støtte til metabolsk velvære. Se for deg at du møter livets uunngåelige humper med en indre ro og en robusthet som gjør deg i stand til å se muligheter der andre ser hindringer. Denne mentaliteten er drivstoffet for innovasjon og entreprenørskap. En person som er følelsesmessig stabil og i stand til å håndtere stress, er også bedre rustet til å ta kalkulerte risikoer, forhandle effektivt,
og holde kursen gjennom økonomiske opp- og nedturer. Hva om den indre styrken du bygger, blir din mest verdifulle, utømmelige ressurs? Tarmens mikrobiom, ofte referert til som det andre hjernen, spiller en utrolig rolle i nesten alle aspekter av helsen, inkludert blodsukkerkontrollen og betennelsesresponsen. Et mangfoldig og sunt tarmmiljø bidrar til bedre næringsopptak, produksjon av viktige vitaminer og regulering av immunsystemet. Inkorporering av fermenterte matvarer som kefir, surkål og kimchi, samt rikelig med fiberrike grønnsaker og frukt, kan bidra til å pleie dette delikate økosystemet. Vurder hvordan en sunn fordøyelse kan forbedre din generelle vitalitet, noe som igjen gir deg mer energi til å engasjere deg i aktiviteter som kan øke din inntekt. En kropp som absorberer næringsstoffer effektivt, vil ha den drivkraften som trengs for å gjennomføre komplekse prosjekter og opprettholde produktiviteten over tid. Kjenner du den forskjellen som et par dagers velsmakende, fermentert mat kan gjøre for din daglige følelse av velvære og energi? Til slutt, verdien av et støttende fellesskap kan ikke undervurderes. Å dele erfaringer, utfordringer og seire med andre som forstår din reise, kan være utrolig styrkende. Dette kan være familie, venner, støttegrupper eller online-fellesskap. Sammen er vi sterkere, og ved å dele kunnskap og oppmuntring, kan vi overvinne hindringer som føles uoverkommelige alene. Når du er omgitt av et positivt nettverk, blir du også mer bevisst på nye muligheter og får tilgang til uvurderlige råd som kan hjelpe deg med å navigere både helseutfordringer og økonomiske investeringer. Tenk på hvordan en enkel samtale med en likesinne kan gi deg den inspirasjon du trenger for å ta fatt på en ny karrieremulighet eller en smart investering. Dette nettverket av støtte er en essensiell, ofte uuttalt, komponent i å bygge en velstående fremtid, for det gir ikke bare emosjonell ressurs, men også praktisk kunnskap og potensielle samarbeidsmuligheter. Hvordan kan du aktivt styrke eller utvide ditt eget støttenettverk denne uken for å forsterke din generelle livskvalitet og ditt potensial for fremtidig suksess? Her er en fortsettelse som bygger videre på din helsesvei og introduserer helt nye innsikter for å ytterligere styrke din reise. La oss nå se på hvordan kroppens egen, underjordiske nettverk av biokjemiske signaler og cellulære prosesser kan optimaliseres gjennom spesifikke, livsstilsbaserte strategier som adresserer de mer subtile, men kritiske, aspektene ved diabetesstyring etter fylte 50. En fascinerende vei å utforske er den som omhandler krononutrition, vitenskapen om hvordan tidspunktet for måltidene våre påvirker vår metabolske helse. For mange som lever med diabetes, kan det å omstrukturere måltidsrutinen ha en bemerkelsesverdig effekt på blodsukkerresponsene gjennom døgnet. Tenk deg å legge inn en lengre fasteperiode om natten, kanskje ved å avslutte kveldsmåltidet tidligere og utsette frokosten til en spesifikk tid på formiddagen. Denne rytmiske spisingen, eller intermittent fasting, i en mildere form, kan bidra til å forbedre kroppens insulinfølsomhet og gi leveren en mulighet til å resirkulere glukose mer effektivt. Forestill deg at du våkner med en mer stabil månesukkerverdi, en direkte konsekvens av at kroppen din har hatt tid til å hvile og gjenopprette balansen uten konstant tilførsel av næringsstoffer. Denne forbedrede metabolske effektiviteten kan frigjøre deg fra den konstante følelsen av å måtte holde tritt med blodsukkeret, og gi deg en mental klarhet og vedvarende energi som er uvurderlig når du forfølger nye karrieremuligheter eller investeringsprosjekter. Hva om den nøkkelen til økt produktivitet og potensielt økt inntekt ligger i en smartere organisering av dagen din, ikke bare i hva du spiser, men når du spiser? Dette perspektivet åpner for en helhetlig tilnærming der hver time av dagen har et metabolske formål. Videre, la oss se på viktigheten av spesifikke mikronæringsstoffer som spiller en ofte undervurdert rolle i den underliggende molekylære reguleringen av blodsukker. Mens vi har berørt kosttilskudd, er det nå verdt å dykke dypere ned i hvordan visse vitaminer og mineraler kan samhandle med kroppens egne signalveier for glukosemetabolisme. For eksempel, magnesium spiller en kritisk rolle i over 300 biokjemiske reaksjoner i kroppen, inkludert de som påvirker insulinvirkning og glukosetoleranse. Lavt magnesiumnivå er ofte sett hos personer med diabetes type 2, og en målrettet økning, gjennom matvarer som mørkegrønne bladgrønnsaker, nøtter og frø, eller et høykvalitetstilskudd, kan bidra til å forbedre insulinfølsomheten betydelig. Tenk deg at en mangel på et enkelt mineral kan være en liten, men vedvarende brems på din metabolske effektivitet. Ved å adressere denne mangelen, frigjør du en potensiell flaskehals i kroppens energiproduksjon og regulering. Denne frigjorte kapasiteten kan kanaliseres inn i mer ambisiøse prosjekter, enten det er å lære en ny ferdighet for å øke din profesjonelle verdi, eller å engasjere deg i mer krevende, men potensielt lønnsomme,
investeringer. Hvilke andre skjulte næringsstoffer kan vente på å bli oppdaget som dine personlige boostere for både helse og velstand? En annen viktig, men ofte ignorert, faktor er effekten av visse plantebaserte forbindelser som ikke nødvendigvis er klassifisert som kosttilskudd, men som finnes i dagligdagse matvarer og urter, og som har en synergi med blodsukkerreguleringen. Ta for eksempel de fytokjemiske stoffene som finnes i bær, som antocyaniner. Disse antioksidantene gir ikke bare bær deres livlige farge, men har også vist seg å forbedre insulinfølsomheten og redusere betennelse, noe som er spesielt gunstig for personer med diabetes som ofte har økt oksidativt stress. Ved å inkludere en håndfull varierte bær i din daglige diett, enten ferske eller frosne, gir du kroppen din kraftige, naturlige forsvarsmekanismer som virker i harmoni med dine metabolske behov. Forestill deg at hver fargerike bit av mat du spiser, ikke bare tilfredsstiller smaksløkene, men også aktivt bidrar til å styrke dine cellers motstandskraft og forbedre kroppens evne til å håndtere sukker. Denne typen bevisst matintegrering kan frigjøre deg fra en defensiv holdning til mat og over til en proaktiv, nærende praksis som understøtter både fysisk vitalitet og mental kapasitet for økonomisk vekst. Hva vil skje hvis du begynte å se på hver matvare ikke bare for dens ernæringsmessige verdi, men for dens unike bioaktive egenskaper som kan forme din metabolske skjebne og dermed din vei til velstand? La oss nå rette blikket mot de mer dynamiske, nesten intelligente aspektene ved hvordan kroppen din responderer på naturlige stimuli, og hvordan du kan utnytte disse responsene for en forbedret diabeteskontroll etter fylte 50. En sentral, men ofte undervurdert, mekanisme er epigenetikk, studiet av hvordan livsstilsvalg kan påvirke genuttrykk uten å endre selve DNA-sekvensen. Det betyr at selv om genetikken din er fastsatt, har du en bemerkelsesverdig evne til å skru av, eller på, gener som påvirker blodsukkerregulering, betennelse og insulinresistens, rett og slett gjennom de valgene du tar hver dag. Tenk på spesifikke, fytokjemiske forbindelser som finnes i grønnsaker som brokkoli og kål. For eksempel er sulforafan, et stoff som frigjøres når disse grønnsakene kuttes eller tygges, kjent for sin kraftige evne til å modulere inflammatoriske markører og forbedre kroppens respons på oksidativt stress. Ved å regelmessig inkludere disse korsblomstrede grønnsakene i kostholdet ditt, utøver du en form for epigenetisk programmering som kan gi deg en mer robust metabolisme. Hvordan kan denne biologiske omprogrammeringen ikke bare forbedre din helse, men også gi deg den indre robustheten som trengs for å takle utfordringer i dine finansielle anstrengelser, for eksempel ved å forbedre din evne til å fokusere under press eller til å ta langsiktige investeringsbeslutninger med større ro? Din genetiske arv trenger ikke å diktere din metabolske skjebne, du har aktiv kontroll. Videre, la oss se på hvordan stresshåndtering kan dykke dypere enn bare avslapningsteknikker, og faktisk påvirke den inflammatoriske balansen i kroppen din på et cellulært nivå, en prosess som er kritisk for diabetesstyring. Kronisk stress frigjør ikke bare hormoner som kortisol, men det kan også øke produksjonen av cytokiner, proteiner som spiller en nøkkelrolle i betennelsesprosesser. Vedvarende, lavgradig betennelse er en underliggende årsak til insulinresistens. Derfor er praksiser som mindful bevegelse, yoga eller tai chi, eller til og med dype, konsentrerte pusteøvelser, ikke bare verktøy for mental velvære, men aktive agenter som kan dempe den inflammatoriske responsen. Tenk deg at du gjennom bevisst pust kan påvirke kroppens mest grunnleggende forsvarssystemer. Denne dype indre balansen du oppnår, kan gi deg en uventet fordel i din profesjonelle sfære. En person som kan håndtere stress effektivt, utviser ofte større motstandskraft mot tilbakeslag, bedre problemløsningsevner, og en evne til å opprettholde et klart hode i krevende forhandlinger, ferdigheter som er direkte overførbare til å bygge og bevare personlig velstand. Hvilken innvirkning kan det ha på din karriere eller investeringsportefølje hvis du ble mester i å nøytralisere stressets destruktive innvirkning, og dermed styrket din kropps forsvarsmekanismer? La oss deretter utforske hvordan din tarmhelse, og spesifikt samspillet mellom taremmemikrobiomet og din leverfunksjon, er en kritisk, men ofte oversett, komponent i blodsukkerreguleringen. Leveren spiller en sentral rolle i både glukoseproduksjon og lagring, og tilstanden til taremmemikrobiomet kan direkte påvirke leverens metabolske helse. For eksempel kan en ubalansert tarmflora produsere metabolitter som øker leverens fettakkumulering og insulinstrenghet. Ved å bevisst kultivere et sunt mikrobiom gjennom kosthold rikt på prebiotiske fibre, fra løk, hvitløk, asparges og probiotiske matvarer, som nevnt tidligere, men med et nytt fokus på deres interaksjon med leveren, kan det støtte en sunnere leverfunksjon.
Tenk deg at din indre tarmflora ikke bare hjelper fordøyelsen, men aktivt bidrar til å rense eller optimalisere din levers metabolske kapasitet. Denne forbedrede leverfunksjon kan igjen føre til mer stabil energiproduksjon gjennom dagen og en forbedret evne til å håndtere toksiner. Hvilke nye muligheter innen entreprenørskap eller personlig prosjektutvikling kan åpne seg når din lever fungerer med optimal effektivitet, noe som gir deg en urokkelig energireserve og mental klarhet til å forfølge dine mest ambisiøse mål? Din lever er ikke bare et organ, den er en nøkkelspiller i din generelle livskraft og potensielle velstand. Endelig, la oss se på en mer bevisst tilnærming til fysisk aktivitet, som går utover ren kaloriforbrenning og fokuserer på hvordan ulike former for bevegelse kan forbedre din neuromuskulære koordinasjon og kognitive funksjon, aspekter som er like viktige for din helse som for din evne til å navigere komplekse livssituasjoner. Øvelser som involverer balanse, smidighet og presisjon, som dans, svømming, eller til og med spesifikke styrketreningsøvelser som fokuserer på kjernemuskulatur og stabilitet, kan ha en dypere fysiologisk effekt. De stimulerer ikke bare muskler og skjelett, men forbedrer også kommunikasjonen mellom hjerne og kropp. Dette kan føre til en bedre kroppsbevissthet og en mer effektiv energibruk gjennom dagen. Forestill deg at du ikke bare bygger muskler, men at du også oppgraderer din egen kropps operativsystem, noe som gir deg en mer smidig og responsiv tilnærming til alle aspekter av livet ditt. Denne forbedrede motoriske kontrollen og kognitive skarpheten er uvurderlig når du skal ta strategiske beslutninger, enten det gjelder investeringer eller personlig utvikling. Hvordan kan denne helhetlige forbedringen av kropp og sinn ikke bare styrke din diabeteskontroll, men også posisjonere deg til å gripe de mulighetene som krever både fysisk og mental smidighet, muligheter som kan føre til betydelig personlig og økonomisk vekst? Din evne til å bevege deg med letthet og tanke med klarhet er din iboende ressurs for et velstående liv. Etter å ha reist gjennom de ulike fasettene av hvordan kroppens egne systemer kan harmoniseres gjennom bevisste valg, og etter å ha utforsket dybden av hvordan naturens egne verktøy kan aktiveres for å styrke vår velvære etter fylte 50, begynner vi nå å skimte konturene av en transformativ fremtid. Tenk deg at alle de enkeltstående trådene vi har vevd sammen, fra de subtile effektene av våre måltidsrytmer til den dyptgripende innflytelsen av mikronæringsstoffer på cellulært nivå, og ikke minst hvordan vi bevisst kan påvirke kroppens genetiske uttrykk og inflammatoriske balanse, ikke bare er isolerte hendelser, men snarere komponenter i en større, harmonisk helhet. Det er som å samle brikkene i et intrikat puslespill. Hver enkelt bit er meningsfull, men det er først når de settes sammen at det fulle bildet av helhetlig velvære og potensiell styrke trer frem. Vår evne til å påvirke kroppens mest grunnleggende prosesser, fra hvordan leveren metaboliserer energi til hvordan cellene responderer på stress, åpner for et nytt perspektiv på hva det vil si å leve et liv rikt på vitalitet og mulighet. Reflekterer vi over denne reisen så langt, og hvordan de forskjellige elementene vi har berørt fra den indre kroppens epigenetiske programmering til de synkroniserte effektene av nerve- og betennelsesresponser, til den vitale koblingen mellom tarmflora og leverfunksjon flettes sammen til et kraftfullt narrativ om selvbeherskelse og naturlig styrke. Det handler ikke lenger om en kamp mot en uforanderlig tilstand, men snarere om en intelligent, strategisk samhandling med våre egne biologiske prosesser. Disse innsiktene antyder at mulighetene for personlig vekst og forbedret livskvalitet ikke er begrenset av diagnose, men snarere av vår egen forståelse og vår vilje til å implementere disse helhetlige strategiene. Det er en dyp erkjennelse av at det vi gjør, både i hva vi spiser, hvordan vi beveger oss, og hvordan vi tenker, aktivt former vår fysiologiske virkelighet. Etter hvert som vi nå beveger oss mot den avsluttende delen av denne utforskningen, ser vi at disse ulike kunnskapselementene konvergerer mot et enkelt, men dyptgående budskap. Det handler om å frigjøre et iboende potensial, et potensial som blir mer tilgjengelig når vi omfavner de naturlige og holistiske tilnærmingene vi har diskutert. Det er en erkjennelse av at kroppen vår er et utrolig intelligent system, og at ved å forstå og respektere dens naturlige rytmer og behov, kan vi låse opp nivåer av vitalitet og velvære som tidligere kan ha virket utilgjengelige. Denne innsikten legger grunnlaget for en ny forståelse av hvordan helse og personlig fremgang henger uløselig sammen, og hvordan investering i den ene naturligvis styrker den andre. Det er som å finne en nøkkel som passer til en rekke dører, og hver dør vi åpner, avslører nye horisonter og nye muligheter for vekst og blomstring, både på et personlig og et potensielt økonomisk plan. Når vi nå ser tilbake på den dyptgripende reisen vi har foretatt, og lar innsiktene fra hver fase synke inn, trer et sentralt budskap frem med en urokkelig klarhet. Din diabetes, uansett hvor lenge den har vært en del av livet ditt, trenger ikke være en herre som dikterer dine grenser. Tvert imot, ved å omfavne den visdommen som naturen tilbyr, enten det er gjennom intelligente matvalg,
målrettet bevegelse, beroligende stresshåndtering, kraftfulle botaniske støttespillere, eller ved å pleie dine indre biologiske systemer som tarmflora og inflammasjonsbalanse, har du aktivt tatt tilbake rattet. Denne kontrollen er ikke en passiv aksept av tilstanden, men en dynamisk, pågående skapelse av et liv preget av vitalitet, energi og en uventet bredde av muligheter. Det er en frigjøring som starter innenfra, en stille revolusjon som speiler seg i kroppens økte respons, sinnes fornyede klarhet, og den uanstrengte energien som nå flyter gjennom deg. Følelsen av å ha gitt slipp på visse matvarer som tidligere syntes uunnværlige, og deretter oppleve at din egen kropp svarer med en ny balanse og en påtakelig lettelse, er ikke bare en helsegevinst, det er en metafor for en bredere livsleksjon. Ved å identifisere og fjerne det som tapper deg for energi og velvære, enten det er en spesifikk matvare eller en destruktiv tankemønster, åpner du rom for vekst, for ny styrke, og for muligheter som tidligere var skjult bak et slør av utmattelse og begrensning. Denne frigjøringen er den sanne fundamentet for et blomstrende liv, et liv der din helse ikke lenger er en hindring, men snarere din aller sterkeste ressurs. Det er denne fundamentale innsikten som gir oss motet til å erkjenne at styrken til å endre, til å gro og til å lykkes, ligger dypt inni oss og venter bare på å bli aktivert. Se for deg et liv etter fylte 50 hvor du ikke lenger kjenner deg begrenset av en diagnose, men snarere styrket av din egen visdom og din evne til å lytte til kroppens signaler. Et liv der den energien du frigjør gjennom naturlige valg, gir deg kapasitet til å forfølge nye drømmer, starte kreative prosjekter, eller til og med utforske nye veier til økonomisk stabilitet og frihet. Denne helhetlige tilnærmingen til velvære er ikke bare en kur, det er en livsstil som beriker alle aspekter av din eksistens. Din helse blir din mest verdifulle allierte i jakten på et liv som er både rikt på opplevelser og fri for unødige bekymringer. Den sanne praksisen begynner nå.